President, bare for ordens skyld, først gjør jeg oppmerksom på at vårt alternative budsjett ikke er preget av å blåse opp offentlige utgifter, men preget av å støtte privat næringsliv i en situasjon der ledigheten øker og få til økt aktivitet. Og når regjeringen overtok, det snakket jo regjeringen ofte om, den rødgrønne regjeringen, så overtok de Europas laveste arbeidsledighet og et omstyringsdyktig næringsliv. Nå ser vi at andre land går ledigheten nedover, i Norge går ledigheten oppover. Da må vi satse spesielt på det næringslivet som sliter, men vi må også satse på å støtte de folka som blir arbeidsledige. Gjennom, som representanten Støre nevnte, et bedre permitteringsregelverk som partene i arbeidslivet har bedt om, flere tiltaksplasser som kan hjelpe flere ut igjen i jobb så fort som mulig. Men regjeringen går også motsatt vei. De kutter i lønnsgaranti etter konkurs. De kutter i feriepenger for arbeidsledige. De kutter i det hele tatt nesten 2 milliarder fra de arbeidsledige, og da blir spørsmålet ut, president. Burde ikke vi som samfunn stille opp solidarisk for de som blir arbeidsledige, i stedet for sånn som regjeringen gjør, straffe dem med 2 milliarder kroner i kutt? Statsminister Erna, tiden er ute. Statsminister Erna Solberg. President, økt ledighets... Altså, økt aktivitet for ledige er viktig og bra, men det skaper ikke de nye fremtidsrettede arbeidsplassene, men det hjelper de som er, og derfor har regjeringen lagt det inn. En økning på 3,5% i offentlige utgifter pluss en betydelig skatteskjerpelse skaper ikke grunnlag for den økonomiske veksten Norge trenger som er bærekraftig på lang sikt. Den omstillingen vi er inne i trenger en ting, og det er å få nye arbeidsplasser, nye jobber i konkurranseutsatt næringsliv i Norge. Da er det rammebetingelsene for de vi må ha høyest fokus på. Det har regjeringen. Det har ikke Arbeiderpartiet. Arbeiderpartiet øker de offentlige utgiftene betydelig i sitt budsjett. Og de bidrar til økte skattebyrder for bedriftene. Det er ikke en oppskrift på nye arbeidsplasser. Arbeiderpartiet har et budsjett som regjeringen som bidrar til mer aktivitet for arbeidsledige. Og det er bra på kort sikt, men på lang sikt har Arbeiderpartiet feil svar.